Gamling med dobbelhållande pengar är en liten katastrof för norska kommuner. Var det ett litet bytte för det terras liv för smarta tänkare eller blev det offer för egen grådighet? Detta är Dogbook. Kjell Idar Juvik, ordfører I Hemnes kommune. Dere har valgfartet til Oslo de siste dagene. Dere har fått et tilbud fra Terra som løper ut om noen timer, og I kveld har alle dere kommuner I Nordland sagt nei til tilbudet. Hvorfor det? Ja, I hvert fall Hemnes så har vi sagt nei til følge tilbudet I tråd med det kravet vi har stilt. Det forventningene vi har I for å komme oss ut av det her saken. Men de andre kommunene mener det samme, men ligger det dette at dere ikke taper dere ansvar for noe som helst? At dere ikke skal betale noe for egne feil? Ja, nå har vi fått grunn I vurdering av denne saken, og de tilbakemeldingene jeg har fått fra de rådgiverne at her har Terra lullet oss inn på noe som vi ikke gjør klar over, og da forventer vi at vi skal komme ut av dette uten økonomisk tap. Dette I partigruppa I Hemnes I kveld, alle enige med deg, eller det litt blandede meninger og følelser rundt dette? Nei, jeg føler jeg har bred støtte både I formannskapet, altså I de andre partiene, og I partiene til kveld etter ledelsen av det, så føler jeg at full oppbacking I partiet I forhold til de kravene vi har framsatt. I morgen kveld jo folkemøte I Hemnes, og da får du sikkert skarpere spørsmål enn du har fått av meg nå. Men for å si det sånn, det ikke naturlig at dere må ta en del av regningen? I utgangspunktet ikke. Vi mener at vi kommer inn med som de har unnlatt og informert oss om. Så det utgangspunktet vårt, og så får vi se hva utfallet vi Men som sagt, vi ikke fornøyde med det som følger vi på bordet fra Terra. Nå foregår det jo en ganske hard dragkamp, og dere har sagt nei foreløpig. Hvor mye risikerer dere å tape? Fordi Terra har jo sagt at dette tilbudet det eneste dere får. Nei, nå har jo Terra innrømt at de gjør feil I tilbudet med det, så det forventer jeg at de står på. Det I hvert fall stort til oss I en sak, eventuelt sak mot dem, når de har gått så langt, og det vil jeg eventuelt det vi har sjekket ut så langt. Og så har vi jo stor forventning nå at eierne, altså spillebankene, kommer sterkere på banen og tar ansvar. Dine ordførerkolleger I Narvik sa at dette en halv seier. Du enig I det? Ja, det en halv seier, og Terra har jo forsøkt å imøtekomme oss, og vi åpne for å ha en dialog for å få en mindre ordning, så vi ikke først og fremst ute og skal springe nå I å lage rettsetter her. Vi ønsker å få en ordning som vi fornøyd med, og som Terra kan også leve med I fremtiden. Vi har blitt kritisert for å drive gambling, men nå advokatene kommet inn. Advokatene styrer mye, rådgiver deg eller bilde. Du ikke redd for at du driver en form for gambling nå også? At du risikerer å sitte med fartepekker til? Det klart at det vanskelig valg vi skal ta, og vi har fått masse informasjon om hva vi har gjort nå. Det klart at dette tar vi på alvor, og det klart ikke noe lett beslutning som formannskapet har gjort I kveld.